to backup av filene, og to backup av de konverterte filene, ikke sant? Ok. Go for it, tenker jeg bare. Yes. Yes. Hva driver du på med nå? Nå har jeg holdt på å logge. Jeg gjør klart til siste opptak, Regefjord. Kapittel 57. Vi har lagt inn noen nye replikker der for å forsøke å styrke det forholdet at at Sverre ikke vil lystre ordre. Mens Hans er lojal i forhold til ordre, så han sier jeg kan gå ut. Og så har vi dette brevet da, som enten han kaster, eller som vi, ja, vi får se. Mm. Okay. Men vi må gå og filme, vi skal sjekke location på Sverre, ja. Vi har fått lov i dag til å filme. Hvis vi ikke har vært der, så tar vi med oss kamera, så lager vi en liten setting. Fra vårt lille eminente studio her i kontor, her i Annerlid. Hva gjør vi her? Nå gjør vi klart til opptak på Flekkefjord. Nei, på Regefjord, mener jeg, på Flekkerøya. Mm-hmm. Litt lys. Vi trenger ikke så mye der. Og så skal vi ha kostymer til 40. Så har vi en pose til hver. Kostymer til 40. 40 soldater. Så er det den gode kassa, den som har alle detaljer. Klesklyper, spruteflaske, vi skal svette. Kaffen. Hvor drikker du? Og her er det koset til. Vet du hva dette er? Snipesko. Snipesko. Yes, stryk igjen. Det er helt klart. Så vi har egentlig ting klart. Hva er dette her for? Det er så veldig... Det er lysrommet vi skal... Ja da. Vi skal rydde, men jeg har ikke tid å rydde etter forrige opptak, så det flyter litt. Og såkalt labbeskjett. Men hva er det vi alle sier? At om du betaler 25 000 kroner for å låne et hus, eller betaler ingenting, det blir ikke noe bedre film, eller dårligere film. Det er sant, det. På det målet. Du blir med? Ja, kjempe. Da ses vi. Hei. Bjørn blir med! The man with the golden gun. Eller... with litt, all the guns. Eller litt manko. Er det der det skal foregå? Ja, 3-20 eller 4-20 da. Ok. Filmen om Odd Starheim ble gjort i perioden fra august 2013 og fremover mot slutten av 2014. Og det første opptaket det var i Regefjord. Veldig tilfeldig. Vi hadde omtrent ett minuts planlegging si. Og det siste opptaket, så vi forsøkte da å bruke litt lengre tid på å planlegge, det var motskuddet som skulle filmes på en gammel location på Flekkerøya. Da vi kom ut dit, så lå det en kebabkruser på brygga, men den kunne vi bruke til noe. Han kommer ut der, og så går han ut her, etter, så vi kommer ut, og han går i posisjon der vi har motskuddet på at han allerede står, da vi filmer den veien. Da ser han ut til fyret. Vi kan ikke ha for mye der borte. Ok. Sikker! Og vent litt. Og så skal jeg bare sjekke... Fyralarm! Fåna! Ja. Borte den blå boksen. Ja. Det er da blir noe sånn herifra. Det er et vindu. Det er vindu. Der kan være vindu og han... Han sier dere kikker ut da? Ja. Så drar du den! Dra til deg den, og så bort på den der borte! Den ja!
bare gjør sånn som passer best. Jeg bare lurer på, siden du ligger sånn, om du bare kunne gått rett ut igjen. Klarer du å komme inn? Ja, ok. Jeg synes det er flott at du lager en film om Trondheimsen og den innsatsen som Starheim gjorde i kampen for å fri Norge. Det synes jeg han fortjener, og det fortjener egentlig hele kompanen i Linge. Takk skal du ha. Dette var jo, veldig gøy. Og her borte så hun som faktisk stod på brygga som fireåring. Jeg heter Johanne Margrethe Skårdal. Og jeg er oppvokst i det huset der, og bodde der til jeg var 14 år. Og da Trondheimsen ble tatt her med greia, så var jeg 4 år. Og det som jeg stort sett husker var at jeg var ute og lekte, og så var det noen som kom og kastet meg inn på kontoret til min far. Eller min far, han var ute. Min far og min bestefar, de hadde begge to fått beskjed om at de skulle oppføre seg akkurat sånn som de gjorde til vanlig når båten kom. Så overrasket tyskere. For de var jo ikke dumdristere. De var jo bare rutinemennesker som jobbet etter ordre og spesifikasjoner. Så da nettopp det uventede kjempet han mot amatører. Og de hadde et modus operandi som var helt fjernt fra en tysk operasjonsmulighet. Så da satser vi på grått og fint vær. Helst litt vind. For at det skal mettske det andre bildet. Det har jeg gjort. Du kan si, i går så var det jo et enormt høyvann og vind. Ja. 56-32, take 2. Og så venter du litt. Nei, er med Harald nå. Fredrik! Vel? Skådan er syk i kveld! Det betyr jo i praksis, og det er jo det som er morsomt med filmtriks, at de som er på brygget har aldri sett Børøysund som vi fikk med på oppdraget, og de som var ombord på Børøysund, de har aldri vært på denne brygget her. Ok. The boys, take it! Ja, vent, jeg må, ja. Nei, ja, min er ikke på allige vel. Skal jeg sette ned det? Så nå har vi film. Du holder vakt her, og du tar hoveddøra. Hans, gå og sjekk hvilket skip som kommer. Og du? Du blir med meg. Bli sittende, Hans. Hvilke skip er vestgående? Trondheimsen. Jeg hørte akkurat fløyta. Kommer straks. Ta vekk den der. Lenge blir det liggende? Bare kort stund. Det er ingen passasjerer. Men noen må ta trossa. Det er Trondheimsen! Noen må ta den trossa! Nei, sett deg ned igjen. Sverre, gå ut og ta trossa. Bare si at Skårdal er syk. Sverre. Kutt ledningen og låsen inne. Vel, Skårdal er syk i kveld. Blir det Sverre? Han tar imot postsekken. Så vi har noen få passasjerer. De henter bagasjen bak buen. Dette er galskap. Det er bare nordmenn ombord på det skipet. Det er tyske vakter på Trommesen. Så er dere klare. Hans! Vi blir igjen på land og dekker oss.
Så nå må vi være alvorlige, gutter. Ja. Slutt, Sverre! Kom igjen. Det er ikke nød. Men Rune, kan du få vekk den båten der? Ja! Hallo? Vi ringer 110! Gå vekk! Det er veldig dumt at den båten er der! Stahheim! Stahheim! Det er båt! Stahheim! Stahheim! Stahheim, det er båt! Det er båt, Stahheim! Tilkast, Stahheim! At du står litt for mye fjell, vi skal se han. Vil han gå, ok? Stille og sparte til kamera til oss. Hvem sparte det? Nei, det har jo bare ligget her. Jeg vet hvorfor. Ok, Ingvar. Hva har vi gjort her? Vi har hatt disse her stengene til å holde oppe kablene med. Så har vi brukt mye gaffa. Gaffa brukes alltid. Altid gaffa. Filmsett uten gaffa er ingen filmsett. Ingvar. Send videre.